Nå har jeg nettopp satt kanskje en time, tror jeg, med snellmaske og se huden min, så mye fukt den har. Og helt fantastisk, kjennes helt utrolig ut. Det som jeg igjen vil anbefale til dere, jeg har allerede tatt det på da, men dette her er en av øyenkremmene. Dere ser det er en sånn gelé-lignende, eller gelé-konsistens. Intral. Intral, jeg vet ikke hvordan vi skal uttale dette her, fra Dafin. Fantastisk kjølende. Kan være lurt også å ha den i kjøleskapet. Det er det første jeg tar på. Så må jeg ha noe på leppene. Og her er til å ta et død hudcelle. Jeg kjøpte min første rosa genser forresten. Hva dere synes? I dag blir det kalde farger etterpå på sminka mi. Det som, jeg har jo allerede tatt på fuktighetskremmer. Jeg har brukt Anti-Aging Flash fra MCCM og Gold Cream fra samme merke. Mest eksklusive serien. Jeg er så fornøyd med denne her. Nå skal jeg ta på primer aller først. Sånn samme ligner på øyekremmen. Men det er jo ikke det. Fylle ut linje og pora, og så må han trekke litt inn. Tar han ned hver halsen også. Det første som jeg skal gjøre, det er å da ha på concealer. Ferskenfarge, det tar vekk rødt og blått, det nøytraliserer. Så kan man enten bare klappe den inn. Jeg liker godt å bare bruke fingrene, for da får jeg varmen som gjør at den smelter inn. Og når du er ferdig med sminka, så bare gå litt over, for hvis det du har fått på for mye, så kan det stripe seg litt. Så da bare retter du det opp det etterpå. Som jeg har sagt til dere, at når jeg ikke har med kamera, men nå har jeg jo alltid med kamera, solsett. Så begynner jeg faktisk med øynene, og så tar jeg huden etterpå. Det som også er veldig fint å bruke da, det er jo, her står den, solkremmen med farge, men den skal jeg ikke vise i dag. Nå skal jeg vise foundation fra Imani, farge Golden Amber. Og så har jeg også fått en beauty blender her, som man tar i vann, tar ut vannet, så kan man bruke den til å påføre. Men det er mange måter å gjøre det på da. Bruke den lille for å komme godt inn. Men nå legger jeg den fra meg. Litt tidlig på henne, jeg må bare harke litt. Jeg legger litt sånn under her da. Så nå har jeg jo gnidd egentlig concealeren litt utover, så man kan kanskje bare ta den etterpå med. Finn ut hva det er som du selv synes fungerer for deg. Jeg bytter nok litt på det. Der. Jeg vil ha litt pudder over. Golden Glow er min farge, så gjør jeg bare sånn, får på, det var kanskje litt mye der nå. Bare går jeg egentlig fort over.
ingenting akkurat under øynene. Husk at det mye lys her som gir litt gjenskinn. Rundt nesene. Bare på mattene der jeg har disse her prikkene. Så man er ingenting under her, for jeg vil at det skal være litt mer fuktig. Det som jeg skal bruke nå, det er bronser fra Emani Copacabana heter det. Jeg tar den mørke fargen først. Under her. Og denne her er nøytral i fargen. Sånn. Litt her. Eventuelt holde den litt der. Tar jeg den litt mer fersk enn fargen. Oppå. Det blir som en highlighter. Sånn. Og så vil jeg også vise dere at de har blusha. Den her, den heter Key West. Sånn at man kan ta, spesielt hvis at du skal ha de kalde fargene da, ta litt grann bare her fremme. For å få litt av den. Disse her er nydelig fine å bruke som øyenskygger. Jeg skal vise her. Se på den her da, som heter Santorini. Se her. Flott som øyenskygge, så det er jo multiprodukt dette her. Nå har jeg tatt på alt på huden. Og så skal vi se hvor jeg har sprayen min da. Den har jeg jo satt litt vekk. Der fant jeg den. Den er jo kjempeviktig. Sånn. Fikk det en spray. Pommist heter den.